jeg heter Priska og studerer interkulturell forståelse her i Bergen. Hvis du er interessert i en karriere innen språk, historie og kultur, er det en rekke studieprogram du kan velge mellom. Hvis du fascineres av litteratur, kan en utdannelse i litteraturvitenskap gi deg jobbmuligheter i forlag eller kulturbransjen. Hvis du er interessert i tegnspråk, kan du jobbe som tolk i alle deler av samfunnet, som på skoler, arbeidsplasser og i tolketjenester. Hvis du ønsker å jobbe med integrering eller mot internasjonale markeder, er kunnskap om språk og kultur kjempeviktig. Og både språkstudier i international management og interkulturell forståelse kan være aktuelt for deg. En karriere innen språk, historie og kultur kan omfatte mye forskjellig, men det krever at du er glad i å lære og analysere informasjon. Du må kunne jobbe selvstendig, men også samarbeide godt med andre. Språkvitere, kulturvitere og historikere har til felles at de må ha gode skriftlige formidlingsevner, og at de må jobbe strukturert. Det beste med min fagretning er at man får møte på nye mennesker og nye kulturer. Du får tenke utenfor ditt eget homogenisk boble, og akseptere at vi er alle ulike. Det beste med studiebyen Bergen er at du får møte nye mennesker, og det er flere studenter, så du kan nesten aldri føle deg alene, og det holdes nye arrangementer og aktiviteter ofte.